Leksjon 1. Hagepleie. Disse små ugressene vokser veldig raskt tilbake her. Vi må være veldig grundige med arbeidet vårt. Jeg drar ugresset ut med røttene slik at det ikke vokser opp igjen. Det er den eneste måten å stoppe dem på. Ugress kveler de små plantene vi ønsker. De tar imot vannet og de gode næringsstoffene. Ryggen min begynner å føles veldig støl. Vi kan ta en liten pause under treet. Tomatene blir veldig knallrøde. De vil være klare til å plukke veldig snart. Jeg elsker smaken av ferske økologiske grønnsaker. Hardt arbeid fører til en veldig sunn avling. Vi burde bruke litt mulch for å stoppe ugress. Det er en veldig smart og effektiv idé. Det vil spare oss for mye tid senere. Jeg skal hente posen med mulch. Jeg skal fullføre denne raden med grønne bønner. Hagen ser mye bedre ut enn i morges. Jeg er fornøyd med fremgangen vår i dag, Anna. Leksjon 2. Solfylte Florida. Vi burde kjøre sørover på vår neste ferie. Jeg vil se solskinnet og havet. Det høres fint ut. Florida er kjent for sine strender og varmevær, ikke sant? Ja, det er et veldig populært sted om vinteren. Vi kan besøke de store temaparkene der. Jeg foretrekker å se de naturlige sumpområdene. Vi kan kanskje se noen ville alligatorer i vannet. Det hadde blitt en veldig spennende båttur. Vi bør også besøke den historiske byen i nærheten. Sankt Augustine er den eldste byen i landet. Jeg elsker å lære om den tidlige kolonihistorien. Maten i sør er veldig deilig. Jeg har lyst til å prøve den berømte key lime pien. Vi bør ta med rikelig med solkrem. Solen er veldig sterk i den regionen. Jeg skal sjekke hotellprisene på nettet. Vi burde holde oss nær kysten for utsiktens skyld. Jeg er veldig klar for en solfylt ferie. Jeg starter bilmotoren veldig tidlig. Leksjon 3. Kjøkkenoppgaver. Vi har en stor haug med skitne tallerkener i kveld. Jeg skal hjelpe deg med å rydde opp i alt nå. Det er en dobbel vask på kjøkkenet, og det er der vi vasker opp. Vi skrur på varmtvannskrana og har i litt oppvaskmiddel. Jeg skal skrubbe tallerkenene med den blå svampen. Jeg vil skylle dem med kaldt vann. Ikke glem å rengjøre glassbollene nøye. Jeg vil være veldig forsiktig med de skjøre gjenstandene. Det varme vannet bidrar til å fjerne det oljete fettet. Bobler fyller hele venstre vask nå. Jeg trenger et tørt håndkle til de rennende tallerkenene. Jeg legger dem på tørkestativet i metall. Vi er et veldig effektivt team på dette kjøkkenet. Benkeplatene trenger også en rask rengjøring i dag. Jeg bruker sprøen for å drepe bakteriene.
Alt ser veldig skinnerent og pent ut nå. Jeg er glad for at rengjøringen nesten er ferdig. Vi burde hvile etter dette harde arbeidet. Jeg skal lage litt varm te til oss. Leksjon 4. Engelsk opprinnelse. Engelsk er et veldig komplekst og rikt språk. Den har lånt mange ord fra andre kulturer. Mange ord kommer til det engelske språket fra latin. Noen ord har kommet fra de keltiske språkene som snakkes i Irland, Skottland og Wales. Jeg visste ikke at mange begreper har en slik historie. For eksempel har ordet whisky keltiske røtter. Det er et veldig interessant faktum å lære. Fransk forandret også språket for mange år siden. Det skjedde etter den berømte krigen i 1066. Riktig, og det la til mange formelle ord i engelsk. Nå er engelsk det primære globale språket for forretningsdrift. Den fortsetter å vokse og forandre seg hver eneste dag. Nye teknologiord legges til i ordboken årlig. Jeg synes studiet av ords opprinnelse er veldig spennende. Det hjelper oss å forstå verdenshistorien. Vi burde skrive artikkelen vår om dette spesifikke emnet. Jeg finner flere eksempler på biblioteket. Jeg vil organisere dataene i en oversiktlig tabell. Jeg vil begynne på det første kapitlet i rapporten vår. Leksjon 5. Hotellbooking. Velkommen til Grand Forest Hotel i kveld. Jeg vil gjerne bli her i 2 netter. Jeg skal sjekke tilgjengeligheten av våre private rom. Jeg foretrekker et rom med utsikt over hagen. Standardrommet koster 100 per natt. Vil du bestille det? Inkluderer prisen frokostbuffeten om morgenen? Ja, vi serverer fersk frukt og egg frem til klokken 10. Det er en veldig god avtale for budsjettet mitt. Jeg trenger passet ditt og et kredittkort. Her er dokumentasjonen min og betalingskortet mitt. Du skal bo på rom nummer 305. Er det en rask internettforbindelse på rommet? Vi tilbyr høyhastighets trådløst internett for alle gjester. Jeg må jobbe på den bærbare datamaskinen min i kveld. Heisen ligger rett rundt hjørnet. Takk for din vennlige hjelp. Våre ansatte er her for å hjelpe deg når som helst. Jeg går til rommet mitt for å hvile nå. Jeg skal tilkalle en portør som kan bære bagasjen din. Leksjon 6. Perfekt passform. Fargen på denne kåpen kler deg veldig godt. Jeg synes skuldrene føles litt brede. Du trenger kanskje en størrelse liten for bedre passform. Hva med lengden? Jeg har en lang overkropp. Lengden er perfekt for din høyde. Jeg vil kunne bruke en genser inni. Det er nok plass til en tikk ullgenser. Jeg skal prøve den mindre størrelsen i speilet. Jeg skal ta med den andre kåpen til deg nå.
Denne føles mye mer komfortabel og tettsittende. Ermene har akkurat riktig lengde for deg. Jeg liker måten stoffet beveger seg på når jeg går. Høykvalitetsull er veldig slitesterk og varm. Finnes denne jakken i en mørkegrønn farge? Vi har kun svart og marineblå på lager. Jeg tar det marineblå i dag. Jeg skal gjøre klar pakken i resepsjonen. Takk for at du hjalp meg med å finne riktig størrelse. Jeg gir deg rabatt på endringen. Leksjon 7, velavrundet. Utdanning er den viktigste delen av en nasjon. Jeg mener at skolene burde undervise i mer enn bare matematikk. Vi må skape en republikk av et allsidig folk. Hvorfor er dette spesifikke målet så viktig for oss? Fordi uten slikt er det umulig å opprettholde frihet. Folk må også forstå historie og kunst. Karakter er like viktig som høye karakterer. Jeg er enig i at vi trenger empati hos lederne våre. En god borger må tenke selvstendig. Vi må oppmuntre barn til å stille mange vanskelige spørsmål. Logikk hjelper oss å unngå å ta veldig dårlige avgjørelser. Et sterkt samfunn tar vare på alle sine medlemmer. Vi er ansvarlige for barnas fremtid. Kunnskap er et lys som fjerner det dype mørket. Jeg skal lese mer om de antikke greske ideene. De hadde svært sterke synspunkter på samfunnsplikt. Vi bør snakke om dette med studiegruppen vår. Jeg inviterer dem på kaféen i morgen tidlig. Jeg tar med meg favorittboken min om statsvitenskap. Leksjon 8, smart shopping. Denne butikken er veldig overfylt med mange mennesker i dag. Alt er 50% avslag på ordinær pris. Jeg fant et veldig fint par skinnstøvler. Det er absolutt alltid lurt å spare penger når man handler. Vi bør sjekke kvaliteten på varene først. Jeg leser alltid etikettene på klærne nøye. Jeg trenger en ny dress til forretningsmøtet. Det er salg på formelle klær bakerst. La oss dra dit før de beste varene selger. Jeg vil finne en gave til søsteren min. Disse sølvklokkene er veldig vakre og billige. Hun foretrekker smykkelaget av rent gull. Gull er mye dyrere enn sølv i dag. Jeg skal heller se etter et lite halskjede. Vi har vært i denne butikken i 3 timer. Jeg er klar til å betale for varene mine nå. Køen til kasseren er veldig lang. Vi må være tålmodige for å få disse lave prisene. Jeg står i køen mens du ser på. Leksjon 9, historisk reise. Jeg har lyst til å reise til Europa i sommer. Roma er en veldig vakker og gammel by. Jeg vil se det berømte Colosseum i virkeligheten. Det samme gjelder for meg,
og det besøke historiske landemerker er et must. Vi kan lære så mye av de gamle ruinene. Jeg vil se kunsten i Vatikanet. Vi burde bestille en gøde tur til museet. Det er en veldig smart måte å spare tid på. Jeg har også lyst til å smake på den lokale italienske maten. Pizza og pasta er kjent over hele verden. Vi bør også besøke byen Firenze. Det er fødestedet til den store renessansen. Jeg skal sjekke prisene på togbilletter. Tog er en veldig rask måte å se Europa på. Vi må pakke noen veldig komfortable tursko. Vi kommer til å gå mange mil hver eneste dag. Jeg skal lage en liste over alle nettstedene. Jeg skal finne et bra hotell i nærheten av sentrum. Jeg ringer byrået for å bekrefte datoene. Leksjon 10. Helgeplaner. Arbeidsuken går endelig mot slutten. Jeg er veldig sliten og klar for en pause. Hei, noen planer for den kommende helgen? Har du ingen gode ideer ennå? Jeg tenker på å gå på den nye kinoen. Jeg har hørt at den nye actionfilmen er veldig spennende. Vi kunne også gått en tur på søndag. Værmeldingen sier at det blir veldig solrikt. Jeg liker å tilbringe tiden min i frisk luft. Burde vi invitere noen av de andre vennene våre? Ja, jo flere folk, desto mer moro har vi det. Jeg sender en gruppemelding til alle nå. Vi burde møtes ved inngangen til parken klokken 10. Jeg tar med noen smørbrød og litt kaldt vann. Jeg tar med kameraet mitt for å ta noen bilder. Håper løypa ikke er for vanskelig i dag. Det er en veldig enkel vei for alle nivåer. Jeg gleder meg til vårt lille eventyr. Vi sees på kino på lørdag. Leksjon 11. Middagsliste. Vi må kjøpe mat for hele uken. Jeg har en liste over alle de sunne varene. Vi trenger fersk melk og litt grovt brød. God idé. Jeg legger dem til på listen min. Vi trenger også kylling til middag i kveld. Jeg har også lyst til å lage en sunn grønnsakssuppe. Vi burde kjøpe litt løk og noen store gulrøtter. Har vi nok salt og pepper hjemme? Jeg tror vi har masse krydder i krukken. Vi må kjøpe litt frukt til frokost. Disse røde eplene ser veldig søte og modne ut. Jeg tar 6 epler og en klase bananer. Ikke glem å kjøpe litt yoghurt til meg. Jeg velger den med lavt fettinnhold. Er det noe annet på den digitale listen? Vi trenger litt såpe og noen papirhåndklær. Jeg går til neste midtgang for å finne dem. Møt meg i kassen om 10 minutter. Jeg vil være der så fort jeg kan. Leksjon 12. Sensitiv hud.
Denne butikken har en veldig sterk lukt av parfyme. Jeg ser etter en veldig naturlig ansiktskrem. Inneholder det spesifikke merket noen kjemikalier? Jeg håper det, jeg vil finne noe som passer for min sensitive hud. Du bør lese ingredienslisten veldig nøye. Denne sier at den er laget av ren aloe vera. Aloe er veldig bra for å kjøle ned huden. Det skal ikke forårsake røde merker eller kløe. Du kan teste en liten mengde på hånden din. Det er en veldig smart måte å sjekke en reaksjon på. Huden min blir også veldig tørr om vinteren. Du bør bruke en tykk fuktighetskrem hver kveld. Jeg skal kjøpe en flaske av denne kremen til meg selv. Den er litt dyr, men den er av høy kvalitet. Helse er verdt den ekstra kostnaden ved produktet. Jeg er enig i at vi må ta vare på oss selv. Jeg tar dette med til forsiden av butikken. Jeg er ferdig med shoppingen min for i dag. Jeg betaler for begge disse tingene nå. Leksjon 13. Forberedelse til forhandlinger. Vi må være veldig bestemte under møtet i dag. Det andre selskapet ønsker en lavere pris for tjenesten vår. Kvaliteten vår er mye høyere enn våre lokale konkurrenter. Flott. Er det noe annet jeg bør være klar over i denne forhandlingen? Vi bør tilby en liten rabatt for en lang kontrakt. Det er en veldig rettferdig måte å bygge et partnerskap på. Jeg vil presentere dataene om våre tidligere suksesser. Jeg vil håndtere spørsmålene om de juridiske vilkårene. Vi må lytte mer enn vi snakker i starten. Å forstå deres behov er nøkkelen til en avtale. Jeg håper vi kan signere avtalen innen 5. Jeg har forberedt de siste dokumentene på skrivebordet mitt. Har du sjekket datoene og totaltallet? Alt er i orden og klart for signering. Du er en svært dyktig forhandler i dette firmaet. Jeg liker utfordringen med en vanskelig forretningsavtale. La oss nå gå inn i rommet med selvtillit. Jeg er klar til å representere selskapet vårt på en god måte. Jeg skal lede introduksjonen for vårt lille team. Leksjon 14. Isbjørner. Jeg reiste helt nord i vinter. Landskapet på bildene dine ser veldig kaldt og hvitt ut. Mens vi kjempet nordpå, så vi noen isbjørner. Isbjørner er hvite og veldig store dyr. De er utmerkede svømmere i det iskalde havvannet. Jeg så en dokumentar om livet deres på isen. Det blir vanskeligere for dem å finne mat nå. Isen smelter fordi jorden blir varmere. Vi må beskytte deres naturlige hjem mot ytterligere skade. De er et symbol på det ville og vakre Arktis. Jeg så en bjørnemor med 2 små unger. Det må ha vært et veldig rørende syn å se. Jeg holdt meg på veldig trygg avstand fra de ville dyrene.
Sikkerhet er veldig viktig når du er i naturen. Jeg vil aldri glemme stillheten i nord. Jeg har også lyst til å besøke det stedet en dag. Du må ta med en veldig tung jakke til turen. Jeg skal begynne å planlegge reisen min for neste år. Jeg skal gi deg kartet mitt over regionen. Leksjon 15. Små feiringer. Jeg er veldig glad for at vi er gode venner. Vennskap er noe vi alltid må sette pris på. Hva er en liten måte du feirer vennskap på hver måned? Jeg liker å sende et håndskrevet kort til vennene mine. Det er en veldig personlig og omtenksom gest i dag. Jeg liker også å kjøpe en liten kopp kaffe til noen. Jeg liker å gå en lang tur og snakke dypt. Kvalitetstid er den beste gaven du kan gi. Vi burde prøve en ny aktivitet hver eneste måned. Vi kunne dra på et museum eller en lokal konsert. Jeg skal sjekke de lokale arrangementene for neste uke. Det holder vennskapet vårt veldig friskt og spennende også. Takk for at du alltid er der for å lytte til meg. Du har hjulpet meg gjennom mange vanskelige tider her. En ekte venn er en veldig sjelden og verdifull ting. Jeg er enig, og jeg er heldig som kjenner deg, John. La oss bestille et kakestykke for å feire. Jeg skal dele en sjokoladekake med dere nå. Jeg skal betale regningen for lunsjen vår i dag. Leksjon 16. Afrikansk historie. Doktor Livingstone var en svært berømt oppdagelsesreisende i Afrika. Han ville finne kilden til Nilen. Han reiste langs Shire-elven til Nyassa-sjøen. Han fortsatte å kjempe mot slavehandelen som nå blir overtatt av andre. Han ønsket å bringe rettferdig handel til lokalbefolkningen. Reisen hans var svært lang og full av farer. Han forsvant i mange år i den dype jungelen. En reporter ved navn Stanley fant ham endelig i live der. Historien husker ham som en svært modig og snill mann. Han hjalp mange mennesker til å forstå det afrikanske kontinentet bedre. Jeg vil lese hans personlige dagbøker fra turen. De oppbevares nå på et stort museum i London. Å utforske det ukjente krever mye mot. Vi har mye å lære av fortidens mennesker. Jeg skal låne en bok om livet hans i kveld. Jeg skal se en film om hans berømte oppdagelse. Vi kan diskutere detaljene i neste pause. Kunnskap om historie gjør oss klokere i nåtiden. Jeg skal finne de nøyaktige datoene for reisen hans. Leksjon 17. Prosjektfordeling. Dette nye prosjektet er veldig stort og ganske komplekst. Jeg er bekymret for å bli ferdig med alt i tide i dag. Vi må absolutt dele opp prosjektet i mindre deler. Håndterbare deler er mye enklere for teamet vårt å håndtere. Jeg vil tildele den første oppgaven til designgruppen.
Jeg skal håndtere kommunikasjonen med våre viktigste kunder. Vi må ha møte hver mandag klokken 9. En ukentlig oppdatering vil holde oss på rett spor. Vi bør bruke et digitalt verktøy for å spore fremgangen vår. Det vil hjelpe oss å se om vi henger etter. Jeg oppretter en delt mappe for alle filene våre. Det er en veldig effektiv måte å samarbeide på. Hva er det viktigste målet for denne måneden? Vi må fullføre den første prototypen innen det 20. Jeg vil fokusere all min energi på den spesifikke oppgaven. Jeg skal sørge for at vi har nok penger i budsjettet. Tydelige roller er nøkkelen til et vellykket team. Jeg er sikker på at vi kommer til å gjøre en god jobb. Jeg skal skrive planen på tavlen nå. Leksjon 18. Reiseråd. Du skal til New York for første gang. Jeg vil se Frihetsgudinnen og parken. Kjøp billettene dine på nett for å unngå lange køer. Er det en god idé? Er det noe annet å anbefale for turen? Du bør besøke museene på en ukedagsmorgen. Er de mindre overfylte i de tidlige timene på dagen? Ja, og du vil ha mer plass til å se kunsten. Jeg har lyst til å prøve den berømte pizzaen i byen. Det finnes mange små butikker som selger billige stykker. Jeg tar også med et par veldig komfortable sko. Du kommer til å gå mange kilometer på det harde asfaltet. Er T-banesystemet enkelt for en turist å bruke? Ja, men du bør laste ned et kart på telefonen din. Jeg er litt nervøs for de store folkemengdene. Bare vær oppmerksom på omgivelsene dine til enhver tid. Takk for at du ga meg så nyttige reisetips. Jeg hjelper deg gjerne med å planlegge den store reisen din. Jeg skal gi deg en liten gave fra byen. Jeg vil vente på å høre alle historiene dine. Leksjon 19. Visittkort. Det er veldig viktig å møte mange mennesker i dag. Nettverksbygging er en viktig ferdighet for en vellykket karriere. Bør jeg gi ut visittkortene mine under nettverksbygging? Ja, det er absolutt en veldig profesjonell måte å holde kontakten på. Jeg har navnet mitt og e-postadressen min på det lille kortet. Det hjelper folk å huske deg etter at arrangementet er over. Jeg glemmer vanligvis navnene på menneskene jeg møter. Du bør skrive en liten lapp på baksiden av kortet deres. Det er en veldig smart måte å huske samtalen vår på. Det viser at du lytter til ordene deres. Jeg ønsker å finne en ny jobb innen markedsføring. Det er mange ledere fra store firmaer her i dag. Jeg skal prøve å snakke med minst 5 nye personer. Vær veldig selvsikker og smil når du presenterer deg selv. Jeg er litt sjenert i store grupper av mennesker. Bare vær deg selv og snakk veldig tidlig. Jeg skal gå og snakke med den kvinnen i dressen. Jeg vil være her hvis du trenger støtte.
Jeg sees igjen om 30 minutter. Leksjon 20. Fremtidige mål. Denne hendelsen er en fantastisk mulighet for fremtiden vår. Jeg kjenner noen få personer jeg kunne introdusert deg for i dag. Det ville være til veldig stor hjelp for karrieren min. Hva med noen konkrete mål for ettermiddagen? Jeg ønsker å finne et praksisplass i et teknologiselskap. Du har en veldig sterk bakgrunn innen informatikk. Jeg håper de liker prosjektene på CV-en min. Du bør nevne appen du lagde i fjor. Det var et veldig vanskelig, men givende prosjekt for meg. Det viser at du kan løse mange komplekse problemer. Jeg ønsker også å forbedre mine ferdigheter i å snakke offentlig. Du kan øve deg ved å snakke med rekruttererne her. Jeg skal være modig og stille dem mange gode spørsmål. Jeg er sikker på at du vil gjøre et veldig godt inntrykk. Hva er ditt hovedmål for det kommende året? Jeg ønsker å uteksamineres med den høyeste utmerkelsen i klassen min. Du er den mest hardtarbeidende studenten jeg kjenner, Anna. La oss gå og snakke med det første selskapet nå. Jeg følger deg til den store blå båsen. Leksjon 21. Strandsti. Havluften er veldig forfriskende i kveld. Jeg liker å se på folkene på strandpromenaden. Tenåringer syklet og syklet på rulleskøyter langs stien langs stranden. De beveger seg med så stor fart og smidighet. Mange familier går tur her i sommermånedene. Det er et veldig populært sted for turister. Vi må holde oss til høyre for linjen. Hvorfor er det så mange separate baner her? Det ene kjørefeltet er for gange, og det andre er for hjul. Det er en veldig trygg måte å organisere trafikken på. Solnedgangen ser vakker ut fra akkurat denne vinkelen. Jeg vil ta et bilde av vannet. Vær forsiktig så du ikke blokkerer de raske syklistene. Jeg vil tråkke ned på sanden et øyeblikk. Sanden er fortsatt varm etter ettermiddagssolen. Dette er en veldig fredelig måte å tilbringe tid på. Jeg kommer hit hver dag etter jobb. Jeg skulle ønske jeg bodde i nærheten av en så fin strand. Du er velkommen til å besøke byen vår når som helst. Leksjon 22. Skolehenting. Jeg er endelig hjemme etter en veldig travel dag. Husker du å hente barna fra skolen i dag? Jeg trodde du sa at du skulle dra i dag. Vi ble enige om denne planen under frokosten vår. Jeg beklager så mye for denne store feilen. Sønnen vår venter ved hovedporten til skolen. Jeg går tilbake til bilen med en gang. Jeg skal ringe læreren for å forklare forsinkelsen. Vær så snill å si til dem at jeg kommer om 10 minutter. Ikke kjør for fort i de travle gatene. Trafikken er veldig tett nær sentrum. Jeg skal lage litt snacks til de sultne barna.
Jeg synes det er veldig synd at jeg har glemt den viktige planen vår. Vi burde bruke en delt kalender på telefonene våre. Det ville forhindret denne typen problemer igjen. Jeg setter en alarm til neste gang. Jeg forlater huset akkurat nå. Kjør forsiktig og ring meg når du er der. Jeg skal snart ta med barna hjem. Leksjon 23. Reisestørrelse. Vi må kjøpe litt forsyninger til reisen vår. Sikkerhetsreglene for vesker er svært strenge nå. Butikker har vanligvis et bredt utvalg av forskjellige produkter. Tror du de vil ha noen toalettartikler i reisestørrelse? Det er en egen seksjon for små flasker her. Jeg trenger en liten flaske med urtesjampo. Jeg skal se etter noen små tuber med tannkrem. Vi trenger også en veldig liten flaske med såpe. Disse varene passer perfekt i en gjennomsiktig plastpose. Det sparer mye plass i håndbagasjen min. Store flasker er ikke tillatt på internasjonale fly. Jeg håper de har mitt favorittmerke av Lauschen. Denne er spesielt laget for lange reiser. Jeg tar med meg 2 av dem til ferien vår. Trenger vi noe annet til den lange flyturen? En liten pakke med våtservietter ville vært nyttig. Jeg skal gå og finne dem i neste midtgang. La oss betale så vi ikke går glipp av flyet vårt. Jeg møter deg i kassen om 1 minutt. Leksjon 24. Gamle jegere. Disse gamle kulturene hadde svært unike jaktmetoder. Hvordan klarte de jakte på så store dyr? Jegerne bar kulene sine i munnen. Hvorfor skulle de holde dem på den måten? De gjorde det slik at de kunne skyte raskere. Det høres ut som en veldig farlig praksis for meg. De kunne ri rett inn i midten av flokken. Hestene deres må ha vært veldig modige og raske. Fart var nødvendig for en vellykket jakt den gangen. Det er utrolig hvordan de levde i naturen. De brukte alle deler av dyret for å overleve. Ingenting ble bortkastet av disse ressurssterke menneskene. Naturen var deres eneste kilde til mat og verktøy. Vi har et helt annet liv i den moderne verden. Å studere fortiden hjelper oss å sette pris på våre egne liv. Jeg synes disse gamle historiene er veldig fascinerende. Museet har flere gjenstander i rommet ved siden av. La oss gå og se de gamle steinspydene. Jeg skal forklare hvordan de lagde de skarpe verktøyene. Leksjon 25. Flydetaljer. Jeg ferdigstiller transporten din for forretningsreisen. Takk for at dere organiserte sjåføren ved ankomsten min. Vennligst oppgi flydetaljene dine for henting. Jeg sender deg bekreftelses-e-posten nå. Mine ansatte møter deg ved ankomstporten. De vil holde et skilt med hele navnet mitt.
Det stemmer for din enkle identifisering. Bilen en stor og komfortabel sedan? Vi har reservert et premiumkjøretøy for din komfort. Jeg har mye bagasje til arrangementet. Sjåføren vil hjelpe deg med alle bagasjene dine. Hva bør jeg gjøre hvis flyet forsinket? Vi sporer flystatusen i sanntid. Det en veldig pålitelig tjeneste for en traver reisende. Din sikkerhet og punktlighet våre hovedprioriteter. Jeg setter pris på det høye nivået av din profesjonelle omsorg. Jeg bekrefter alt når jeg mottar e-posten din. Jeg gleder meg til en veldig vellykket tur. Jeg sender deg sjåførens telefonnummer snart. Leksjon 26, melkevalg. Vi tomme for melk til morgenkaffen. Jeg skal hjelpe deg med å velge den rette nå. Bør jeg kjøpe helmelk eller skummemelk i dag? Skummemelk, takk. Jeg prøver å passe på vekten min. Helmelk har en mye rikere og kremete smak. Jeg foretrekker å unngå ekstra fett og kalorier. Smaker det godt med frokostblandingen? Det et mye sunnere valg for hjertene våre. Jeg skal sjekke utløpsdatoen på flasken. Sørg for at den fersk til den kommende uken. Denne holder i 7 dager til. Vi trenger også litt økologisk smør og noen egg. Jeg skal legge skummemelken i handlekurven nå. Finnes det mandelmelk i denne butikken? Ja, den på øverste hylle der borte. Jeg kan prøve det for en smaksforskjell. Det et godt alternativ for folk som unngår meieriprodukter. La oss holde oss til skummemelk for i dag. Jeg skal gå til kassen med en gang. Leksjon 27, orden i garasjen. Vi har alt for mange esker på dette lille rommet. Vi må organisere dette området en gang for alle. Hva din favorittmåte å organisere en garasje på? Jeg foretrekker å bruke høye metallhyller og bøtter. Å merke hver boks vil gjøre det enkelt å finne ting. Vi bør kaste tingene vi ikke bruker. Jeg skal begynne med de gamle verktøyene på gulvet. Jeg skal organisere hageutstyret i hjørnet. Vi kan henge syklene på bakveggen. Det vil skape mye ekstra gangplass. En ren garasje får hele huset til å føles bedre. Vi bør fullføre denne oppgaven før solen går ned. Jeg skal kjøpe noen plastbeholdere i butikken. Skaff deg de gjennomsiktige, så vi kan se inni. Det et veldig praktisk og smart forslag. Jeg skal feie gulvet mens du flytter eskene. Vi gjør store fremskritt veldig raskt. Jeg glad for å se gulvet igjen i dag. Jeg setter søppelsekkene ved fortauskanten. Leksjon 28, tidlige biler. Dette kjøretøyet over 100 år gammelt i dag.
Det ser veldig enkelt ut sammenlignet med moderne elbiler. Å utvikle bilen krevde mye hardt arbeid. Jeg kan tenke meg at de første oppfinnerne møtte mange vanskelige feil. En bil har tusenvis av deler, og det tok tid. Det tok lang tid å lage en virkelig nyttig bil. Tidlige motorer var veldig høylytte og veldig trege. Men de forandret måten mennesker reiser på. Folk kunne endelig reise til fjerne steder veldig raskt. Det fikk verden til å føles mye mer sammenhengende. Masseproduksjon gjorde biler rimelige for alle familier. Henry Ford var en pioner i den spesifikke bransjen. Moderne biler er nå som kraftige datamaskiner på hjul. Jeg foretrekker den klassiske stilen til disse gamle maskinene. De har et veldig unikt og elegant design. Jeg lurer på om det fortsatt er mulig å kjøre den. Bare en ekspert kan håndtere denne manuelle motoren. Jeg skal bare kose meg med å se på den skinnende malingen. Jeg skal ta et bilde av interiøret for deg. Leksjon 29, Guvernørboligen. Denne bygningen har vært vitne til mange historiske og store begivenheter. Arkitekturen er veldig imponerende og veldig formell. I mange år bodde de britiske guvernørene i dette huset. Jeg kan se portrettene deres hengende på disse veggene. 2 av dem jobbet med planene for byen. De hadde en veldig klar visjon for fremtiden. Dette rommet ble brukt til svært viktige statsmiddager. Møblene er laget av veldig mørkt og tungt treverk. Den er restaurert slik at den ser ut som den gjorde før. Jeg føler at jeg går tilbake inn i historien. Hagene utenfor er også en del av den opprinnelige planen. Jeg skulle gjerne gått gjennom Rosehagen senere. Herskapshuset er nå et museum for publikum. Det er viktig å bevare disse gamle nasjonalstedene. Vi skal besøke guvernørens private arbeidsrom neste gang. Jeg vil se de gamle kartene på skrivebordet hans. Vær forsiktig så du ikke berører de skjøre papirdokumentene. Jeg vil være svært respektfull overfor de historiske gjenstandene. Jeg skal vise deg det hemmelige biblioteket bak muren. Leksjon 30, perfekt par. De skoene ser veldig komfortable ut for lange løpeturer. Puten føles veldig myk under mine slitne føtter. Gir de nok støtte til de høye buene dine? Jeg synes de er det beste paret i denne butikken. La oss absolutt sørge for at vi finner det perfekte paret. Jeg vil gå rundt i butikken en gang til. Det er viktig å sjekke passformen før avreise. Tærne mine har god plass foran. Den lyse fargen vil gjøre deg synlig om natten. Det er et veldig godt poeng for min sikkerhet. Er prisen innenfor vårt planlagte feriebudsjett? De er på salg til en veldig rimelig pris. Da bør vi absolutt kjøpe dem nå.
Jeg skal bruke dem til maratonløpet mitt neste måned. Du vil være den raskeste løperen på banen. Takk for din tålmodighet og dine ærlige råd. Jeg vil at du skal unngå smerte eller fremtidige skader. Jeg tar disse med til kasseren umiddelbart. Jeg venter på deg ved hovedinngangen.